Hei, folkens! Supergære, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det første episode av Ensomhetsøya som vi lager i 2018! Godt nyttår, Tantis! Godt nyttår! Det lover godt for nytt hus også, eller? Nei, vi skal jo bare pimpe den hula her. Jeg har lyst til å pimpe den her så sykt at det faktisk ikke ser ut som en hule til slutt. Ja, det skal jo se bra ut. Vi skal lage fake vinduer og med sånn HD-skjerm bak som prosjekterer ytre omgivelser og fossefall og sånne ting, ikke sant? Ja, det kan faktisk hende at det kommer til å gå til slutt. Og gulvgulv og tak og sånn da. Ja. Jeg tenker at vi ikke skal lage det gullrommet ditt i dag. Nei, men det må komme. Men det jeg tenker er at vi kan jobbe med saken. Ja, så lenge det skjer. Så vi har jo det rommet her, det er jo ikke ferdig. Det jeg tenker er at i dag så skal vi ta og se på noe som heter Big Reactors. Fordi jeg har en utrolig snill følger. Jeg har veldig mange snille følgere, jeg har det. Men en av de er nemlig han du ser på skjermen her. Han har anbefalt oss å lage Big Reactors, eller en reaktor i Big Reactors-modden. Så dette er en utfordring til oss, Santis. Jeg har ikke søkt opp noe, bortsett fra å skrive Big Reactor i NEI-en. Kan du også gjøre det? Big Reactor. Det er ikke så veldig mange items. Nei, det var ikke mye. Det er jo kjempelett. Ja, det er akkurat det jeg tenkte også. Så jeg tror at vi klarer å finne ut av det her bare av å prøve. Ja, hva skal vi starte å lage med? Først så tenker jeg vi tar og ser om vi har disse Yellowrite ore. Det har vi. Vi har Yellowrite ingot. Siden jeg vil anta at det grunnleggende er reactor casing. Og den lages med ganske enkle ting. Har vi noen graphite bar? Ja, vi har litt. Men vi trenger mer. Så jeg tar og setter på litt på steking her borte. Det er sånn, så tror jeg at vi skal få det vi ønsker oss. Hvis jeg bare gjør sånn. Tar ut alle de. Har ut litt av de, også litt iron, sånn. Det jeg vet med denne modden er at den kommer til å bruke et 3x3 område. Men altså, er det reaktor, er det sånn som laver det her da, nesten bare annerledes? Ja. Bedre? Ja. Hvor skal vi plassere den? Kunne ha den inn i hulet her da, jeg vet ikke. Ja, det går jo an. Det går an da. Vi kan ta bort et par generatorer liksom, så får vi jo plass. Ja, vi kan bygge om de generatorene her da. Gjøre systemet litt annerledes. Det er ikke så vanskelig heller. Nei. Kablene rett til siden av Uber og et eller annet. Ok, OCD. Hjelp. Ja. Det der funker sånn da, sånn når de står oppe hverandre bare. Ja, sånn, ja, så klart. Det er jo mye bedre da. Ja, det er det jeg tenker deg. Skal vi bare gjort det med en gang da? Det tar jo ingen plass, liksom. Det tar like mye plass. Ja, men det ser jo 100 ganger bedre ut da. Det kommer til å ta mer plass. Det er bare riktig bortover her liksom, og bygge ut hele veggen for å få plass til den da. Det var jo smooth. Det kommer til å ta mer plass. Det er tvangstanker her da. Dette er veldig irriterende faktisk. Hva da? Ser du det? Når du står her. Det er tvangstanker, altså det her ser du hvis du har proper OCD. Ja, at det står ting her. Nei, ikke sant, så her. Her har du gule skjermen utover, mens de andre går innover. Her står alle tre innover, mens her står to innover og andre utover. Ser du det? Nederst der. Ja. Denne. Pasta. Sånn. Nydelig. Perfekt. Har du lyst til å gå og hente noen energy conduits? Sir, yes, sir! Hva er det du gjorde nå? Hva da? Hva kom bort til at det ikke bare er meg? Bøkka veggen seg helt her nå? Nei. Det er deg. Det er en helt gjennomsiktig vegg her. De der kondit-fasadegreiene bøgget seg ut når jeg tok ut energy kondit. Her er det i hvert fall energy kondit da. Bam, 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 bam. Nydelig, ass. Herregud, for en mekanikk, ass. Fint dette. Var det så mange kabler? Ja, stemmer det. Gikk bare opp på hverandre. Det blir mer kabler når vi gjør det på den måten her. Det er jo stilig. Så da har vi mer plass der. Det betyr at vi kan lage et rom her sånn. Å, slik, siden vi må jo ha alle rommene symmetriske. Ja, vi ødela det litt da vi begynte å grave sin når vi laget trappa. Det jeg tror vi kommer til å fikse på det her en eller annen gang. Hvis man tenker på det da, jeg bare lagt ned en merktid nå, midten av trappa her sånn. Møter jo her sånn da. Hvis vi bare hadde flyttet den klumpen her eller noe sånt, og så bygget den greien i veggen, så kunne det sett ganske bra ut her nede altså. Ja, men da blir det usymmetrisk. Ellers. Jeg tror vi bare må flytte greia 5-blokket inn her. Jeg tror vi bare må lage hele nytt hus, ja, altså. Det er bare rive bort alt. Det er bare å begynne å tette igjen, folkens. Ha det bra. 1, 2, 3,
Jeg tør ikke. Du vet hvordan det gikk sist. Nå er det ikke ni begge veier da. Ja, det var jo helt... Sånn. Oi, det her ja. Ja, det blir litt bæsj da. Nei, vi får bare flytte det. Eller, nei, går det ikke an å bruke sånn her... Hva er det det heter igjen du tettet for gulvet med? Ja, det er konditfasad. Ja, det går vel. Ja, og så bare lager du det til stålen. Fy søren, ass. Vi er helt rå. Vi er ganske rå, Tantis. Ja, jeg kan alt. I hvert fall Big Reactor, for det har jeg pugget lenge, så da kan jeg. Så jeg er veldig spent på hvordan denne reaktoren kommer til å se ut nå når vi bygger dette rommet her. Ja. Jeg lurer på om du bråker det. Vi skal lage kjernekraftverk, liksom. Liten sånn V-ovn, kanskje, jeg bruker. Litt sånn lyd, da. Apatite, jeg hadde hørt om. Du kan bruke det til ting. Litt sånn som alle blokkene i hele spillet, tenker du på? Nei, alle blokkene kan ikke brukes. Si noe som ikke kan brukes, da. Det er ting som ikke kan brukes. Si noe, liksom. Du bare plukker det på deg. Ingenting kan brukes til. Ingenting. Lyset skal vel et tak ned. Kommentarfeltet har noe... Kanskje kommentarfeltet vet noe bedre enn oss. Sånn. Konduktfasad. Konduktfasad. Eller, skal du ta og fikse det? Konduktfasad-greiene? Sure thing! Her må vi også ha sånn, der må vi ha sånn. 13 blokker trenger du. Den er god. Nå skal jeg lage noen casings her. 1, 2, 3. Hva slags blokker er det vi har da? Vi har Big Reactor, vi har Big Reactor Controller. Tror du vi trenger den? Vi må jo kontrollere, eller ja, jeg vet det vi trenger. Det er viktig for å kontrollere av og på-knappen, ikke sant? Ok, skal vi prøve å lage den med minst mulig? Først så bygger vi den av bare sånne blokker. Det er litt sånn samme som det her da, samme byggegangen liksom, bare at reaktoren er bedre. Ja, ish. Skal den være hollow, eller hvordan vil den være? Ok, så det funker ikke. Da lager jeg en power tap. Jeg trenger litt redstone. Litt grann redstone. Har du litt grann redstone for meg? Jeg har ingenting. Jeg kommer fra Frankrike. Jeg er kokk på MasterChef. Kokk på MasterChef? Hva heter han? Han heter Pascal. Hva heter han? Han heter Pascal. not enough control rods. Vi trenger control rod. Ja, det visste jeg, ass. Så da setter jeg en rod her, da. Der og der. Bare skal bare titte hvor langt opp det er, egentlig. Not enough controllers. Ok, så vi trenger en controller også. Det var det jeg visste. Ja, men vi prøver, det må vi prøve, da. Det er av og på knapp. Hvordan skulle det ellers slått den av og på, da? Tror du det skrur av en reaktor? Ja, det er sånn når folk drar hjem fra dagen, så ja, ja, det er jo bare på tide å skru av en reaktoren, gutta. Ja, så tar det 10 år å starte den igjen. Er det ikke sånn den funker da, nesten? Jeg vet ikke. Reaktor. Du må vel ha den i gang hele tiden, da, ellers så sprenger den eller noe sånt. Kontrollråd kan kun være på toppen. Det er så fint jeg får beskjed om hva som er galt. Ja, det står det bare sånn. Fix it. Ja, når jeg høyreklikker. Jeg får ingen hjelp her. Control rods may only be placed on the top face. A top, a column of fuel rods. Vet du hva en fuel rod er? Og jeg har gelorium fuel rod. Der fant jeg. Sånn, der har vi en gelorium fuel rod. Så plasserer jeg den. Det gikk ikke. Der. Men ville ikke du ha en fuel rod da? Altså, nei, jeg skaffet deg en fuel rod. Block is not valid in use for machine's interior. Ok, så en fuel rod skal være inni der. Der! Hva skjedde det nå? Wow! Hva skjer? Høyreklikk der sånn på kontrolleren. Å, herregud. Hva er dette her for noe da? Det er viktig at du kan sprenge opp hele greia da. Ja. Dette er ikke trygt, tror du. Ja, dette er bare å spare serveren og sprenge alt. Nå trykker jeg på igjen. Men han må vel ha strøm? Eller går han på tanker? Gode tanker. Men hvordan er det man putter ting inn i den? Han må jo få noe fuel. Nå skal jeg mate han. Hva skal vi kalle den? Set, yes, yes. Yes, yes. Men har ikke noe fuel? Hvordan er det å gi en fuel? Må den ikke ha ledninger? Eller nei, jeg tenker at reaktoren bygger jo strøm. Den trenger ikke å gi noe hjørne. Nei, men jeg må finne ut av hvordan vi putter strøm i den. Access port, kanskje vi er nødt til å lage det? Har du prøvd å lage fuel rod da? Ja, det har vi oppe på toppen der. Ok, så er det bare en av fuel rods igjen liksom. Står det det? Hvor er det står det? Når du har musa over den der nuclear på den barn liksom, så står det core fuel status, altså full depleted fuel rods 1. Står det depleted? 0,0% depleted. Hva er det du gjorde nå? Oi! Jeg fikk sånne prikker på seg. Det skjer ting.
Oi, den blir fort varm. Oh my god. Ok, den er bare løpet, den sprenger. Kos deg. Men jeg tror ikke den er for varm. Men kan den sprenge? Jeg vet ikke. Jeg tror svaret er ja. Det her går rett skjeis. Ja, men den jobber nå. Ja, det bygger opp nå. Den lager strøm. Den blir litt varmere. Får man vondt hvis man går opp på toppen her nå? Nei. Den er varm. Den er 600 grader, men... Jeg har på oss Gore-Tex-sko, vet du. Gore-Tex-sko. Depleted, ja. Nå begynner jeg å depleted, ja. Hva er det for noe tydelig? Er kanskje at han bygger for mye? Den lager bra med strøm, da. Det virker ikke som at den blir for varm heller. Men hva hvis jeg gjør sånn her, da? Ja, for det er noen knapper du kan skru opp på, liksom. Blir den varmere nå? Nå gikk den jo ned i ganske mye varme, da. Hva hvis jeg gjør sånn, da? Nå går det langt nedover. Åja, nå går det langt nedover, ja. Hvis man reduce return. Nei, pumpen opp nå. Spreng driten, kan vi? Pumpen opp. Hva hvis vi gjør sånn da? Mer. Jeg kan ikke mer. 800 grader, kan vi? Vi klarer 1000. Den der ingotten var det ganske lenge, så er det sånn. Man har ikke brukt det igjen enda. Så er det 1 million, eller 10 millioner, eller 1 milliard, 1 trilliard, milliarder. Ja, det er veldig vanskelig å vite. Nå har vi en 500 000 strøm der. Eller 100 millioner? Hvor mye er det? Klarer ikke å telle, ok. 10 millioner. Det er 7-0, er det ikke? Fy søren! Men da lager den her veldig mye strøm, da. Ja, da trenger vi aldri å hente lava igjen, da. Mest sannsynlig, men vi må fortsatt finne ut hva resten er her. Hvor kommer man ledningene på? Er det rett i metall, eller? Det er noen sånn export-output-greier her også. Nå skal vi se hva som skjer. Nå kan den alt bare gå til din, da. Men lurer på hva det er dump-waste-greier og sånn der, ja. Eject waste. Ja, der kom det en cyanite ingot. Tror du kan bygge evig i høyden, egentlig? Ja, du kan bygge en breier også, skjønner du? Ja, let's go, da. Ja, men er det vits enda? Altså, hvis vi får så mye strøm som det her? Ja, vi har jo tre sånne lavatanker bare i reaktoren her, liksom. Det heter basic capacitor bank. Basic capacitor. 2, 3, 4. Og så trenger vi iron og redstone. Iron, redstone. Jeg bare øver på min fransk. Du øver deg på fransk, ja. Jeg øver meg på norsk-fransk. Kom her nå, nå skal vi sprenge hele skiten. Ja, kom igjen, løp. Vi smeller det, ja. Popes rett opp den her. Den har maksa kabelen, den. Den går nedover der, da. Ok, så den lager ikke fortere enn kabelen, ok. Oi, nå er den veldig deplita her. Har du lyst til å trykke knappen? Eject waste? Eject waste. Og nå har den gjort det, liksom. Jeg vet ikke. Ligger det... Nei, den har ikke gjort det. Det kommer. Jeg trykker på den. Og så åpner den kiste automatisk. La meg prøve igjen til. Og så åpner den kiste automatisk. Så var det nok heller nei. Og så shift dump. Jeg holder din shift og trykker. Kanskje den ikke er klar for å deplete, da? Jo, nå har den depletet. Men da er den der fylt opp. Den ble fylt ganske fort. Så hva skjer nå hvis vi legger en kabel her nå? Og så kobler vi fra lava... Extract. Den går fortsatt til pluss, da. Hvor er det dere får strøm fra nå, da? Betyr det nå at vi nå offisielt lever på reaktorstrøm? Ja, at han genererer mer enn han bruker i tillegg, så vi går aldri tom, liksom. Jeg gjør han det allerede nå, liksom? Altså, hvis ting funker, og de ikke er koblet til lavaen lenger, da, men middag driver å tømme generatorer, da. Ja, men de er ikke koblet på. Ah, ja, alt er rivet av, ja. Ja, hvis ting funker, så må det jo være det, da. Det var rart. Det var litt merkelig. Nei, siden hvis du kommer hit, Stantis, så ser du jo det at den kabelen fra de lava-generatorene er jo ikke koblet på. Den er jo ikke koblet på. Du ser jo det du har. Den går rett bort til reaktoren. Nei, det er ingenting der. Ja, men da funker det vel da. Det må jo funke. Bruker vi seriøst så lite strøm? Men, boom. Den går fortsatt i null. Så betyr det at vi ikke bruker noe strøm da? Nei. Ja, det er fint. Nei, her går den i minus. Jeg stemmer, vi hadde en bank her, ja. Skal jeg gå og sette på kameran, og så står du og følger med? Skal vi se her... Ja, den går rett opp igjen med en gang. Ja, den gjør det. Ja! Den her er egentlig bare fjerne, da. Det er nesten bare å fjerne, vet du. Det er litt kult også, den her, da. Det er en kul maskin. Sånn, her har vi steinalderen, og så har vi 2018 her, sånn. Jeg tror det hjalp med denne reaktor-greiene, og det var enkelt å lage, ass. Det var jo verre å lage denne her, for denne måtte jo ha denne rutinen eller rolle-greier og alt mulig rart, da. Ja, det der tok lang tid, ja. Glasset var like vanskelig å lage som disse her pilene i denne maskinen og det her. De pilene i denne maskinen. Så takk til deg som kom med det tipset om denne maskinen her. Jeg antar at vi kommer til å møte på et problem om ikke så veldig lenge, så jeg tror ikke det kan være så enkelt som det her. Nei, det må sikkert maintaine, eller så bare... eksploderer den. Jeg føler at vi kommer til å dæve. Det er noe død rundt hvert hjørne her, altså.
Ja, det er liksom en reaktor. Altså, temperaturen går så veldig opp og ned, da. Hva er det som bestemmer temperaturen? Kanskje det går på den der depliten? Oi, nå gikk den veldig fort. Ja, gå på depliten. Men nå fiksa han det selv. Fortere. Eller trykka du nå? Nei, jeg har satt her borte. Nei, da fikser han depliten selv. Ja, men hva? Hvorfor er vi her da? Det er bare, vær så god, ta over. Det er vel greit å skru ned for det, tror jeg. Vi kan bare gå og brenne på gjelderommerummen hele tiden. Nei, jeg vet ikke. Men uansett, vi får ta og runde av dagens episode. Tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle de du kjenner også. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Stay awesome, for det er du, og ha det bra.